Ok, da kjører vi. Ja. Visste du det, at det finnes en internasjonalt godkjent OpenBIM-opplæring? Svaret er ja, og i dag går vi gjennom det. God dag alle sammen. Jeg heter Petro Condoraro. Jeg driver BIMvoice, kanskje noen kjenner meg. Og jeg har også blitt godkjent opplæringstilbyder for Building Smart Foundation-sertifiseringen. I dag vi skal gå litt gjennom alt dette. OpenBIM, som dere kjenner allerede, OpenBIM har beveget seg fra å være en ambisjon til å bli en forutsetning. Kravene til OpenBIM blir stadig strengere, og flere byggherrer forventer modellbasert gjennomføring. Når beslutninger tas direkte fra modeller, må informasjonen være pålitelig og forstås likt av alle aktører. Opplæring og sertifisering kan bidra til at bransjen får en felles forståelse av standarder, begreper og arbeidsflyt i OpenBIM. Her ser dere det offisielle programmet slik Building Smart International presenterer det selv. Programmet består av 4 nivåer: Entry, Foundation, Management og Practitioner. Entry er gratis og krever ingen forkunnskaper. Du kan ta det nivået i dag hvis du vil. Se på det som en introduksjon som gir deg en grunnleggende forståelse av noen konsepter. Foundation er det der virkelig begynner. Dette er en formell kvalifikasjon og det viktigste steget du tar. Uten foundation kommer du deg ikke videre i systemet. For å ta denne eksamenen må du gjennomføre opplæring hos en Building Smart godkjent opplæringstilbyder. Management er for deg i en lederrolle som trenger strategisk forståelse av OpenBIM, uten å gå dypt inn i det tekniske. Dette er aktuelt for prosjektledere, men også for BIM-ledere, byggherrerepresentanter og andre med overordnet ansvar. Her er foundation et krav. Det vil si at du kan ikke ta den uten å ha foundation først. Practitioner er det tyngste og mest verdifulle nivået, i hvert fall jeg mener det. Det er en ekte sertifisering i henhold til ISO 17024-standarden. Her dokumenterer du at du faktisk kan implementere OpenBIM i praksis gjennom anvendt opplæring og erfaring. Også her er foundation en forutsetning. Så foundation er ikke bare et av 4 alternativer, det er selve inngangsporten til alt det andre som kommer etter det. Nå går vi litt dypere i hver nivå. Entry-nivået er gratis og tilgjengelig for alle. Det kreves ingen forkunnskaper og heller ingen registrering hos en Building Smart godkjent opplæringstilbyder. Dette er et typisk lavterskelsteg. Det består av 10 spørsmål som skal besvares på 10 minutter. Hvis du ikke består på første forsøk, kan du ta testen inntil 3 ganger, med 24 timers pause mellom hver forsøk. Når du består, får du et digitalt merke, eller et badge som kalles på engelsk. Det gir deg ikke et formelt sertifikat eller en profesjonell titel, men det er et bevis på at du har testet vannet og har det grunnleggende forståelsen på plass. Merket utløper aldri. Foundation er det teoretiske fundamentet for alt det andre vi gjør. Det er teoretisk med hensikt. Programmet gir deg det faglige språket og forståelsen du trenger for å lykkes med OpenBIM i dine prosjekter. Pensumet dekker 5 kjerneområder, definert av Building Smart International. Og disse er definisjon, teknologier og fordeler med BIM, fordeler med BIM sammenlignet med tradisjonell prosjektgjennomføring, prosjektinformasjonsstyring med BIM og ISO 19650, behovet for åpne løsninger og samhandling, og siste, byggherrens perspektiv på informasjonsforvaltning gjennom hele livssyklusen. Det siste punktet er spesielt viktig fordi det tvinger oss til å tenke på informasjon utover selve byggefasen. Vi må planlegge for drift og vedlikehold i 50 år eller mer, som det er på samferdsel, fremover. Foundation lærer deg ikke nødvendigvis hvordan du skal utføre de tekniske oppgavene. Det lærer deg å tenke riktig om informasjon og OpenBIM. Det er selve poenget, og det er nettopp derfor det kalles foundation.
Hvem er Foundation for? Det korte svaret er alle som er involvert i et prosjekt som bruker BIM. Det vil si, de fleste prosjektene i Norge, både de som jobber direkte med BIM, koordinatorer, modellerere, teknikere, rådgivere, og de som er involvert uten å jobbe i verktøyene. Byggeiere, prosjektledere, kalkulatører, arkitekter og ingeniører. Foundation er ikke et fagteknisk kurs, det er en felles plattform for alle aktørene rundt et prosjekt. Og for deg som jobber med BIM direkte, er det steg 1 mot practitioner. I eksamen, hva kan du forvente? Det er 25 spørsmål på 30 minutter. Lukket bok, det betyr ingen notater, ingen nettsider, ingen chat-GPT. Kamera og skjermdeling er påkrevd under eksamen. Og ja, du gjennomfører under tilsyn. Du har 2 forsøk. Strikker du 2 ganger, må opplæringen gjøres på nytt. 75% er nok til å bestå. Er du forberedt og har gått gjennom opplæringen, er dette en overkommelig eksamen, mener jeg. De fleste består første gang. Hva får du ved bestått eksamen? Du må ta umiddelbart et digitalmerke og et diplom fra Building Smart International. Du får den profesjonelle titelen Building Smart Foundation Qualified. Og i tillegg, kanskje det viktigste, blir du oppført i det åpne internasjonale Professional Registry. Så alle som har tatt dette kan finnes på nettsiden på Professional Registry. Og det er egentlig ganske mange fra Norge. Det er et par hundre som allerede har tatt den. Så det er ikke noe nytt i Norge. Dette er synlig for arbeidsgivere, oppdragsgivere og samarbeidspartnere over hele verden. Foundation-kvalifikasjoner utløper aldri, så det må ikke tas på nytt. Nesten 18 000 mennesker har allerede tatt denne eksamen globalt. Det høres kanskje mye ut, men sett opp mot størrelsen på det globale bygge- og anleggsbransjen, er det bare begynnelsen. Jeg mener at vi er fortsatt blant de første. Practitioner. Implementer OpenBIM i praksis. Practitioner er et helt annet nivå. Der Foundation handler om å forstå, handler Practitioner om å gjøre. Du lærer IFC-baserte arbeidslyter, modellvalidering, idé-spesifikasjoner, OpenBIM-koordinering. Ting du faktisk bruker på prosjekter. Eksamenen er praktisk og varer ca. 2 timer. Du demonstrerer ferdigheter overfor en kommisjon fra Building Smart International. Det er ikke et quiz, det er en praktisk prøve. Sertifiseringen fornyes hvert 3. år, noe som sikrer at kompetansen holder seg oppdatert. Bestått eksamen gir titelen Building Smart Certified Practitioner. Foundation er et obligatorisk forutsetning. Noe som er veldig interessant her, er det kun 326 eksamener som er avlagt globalt. Så det er ikke 326 mennesker, men 326 eksamener. Det sier noe om hvor få som har nådd dette nivået så langt. Det er også noe viktig å nevne her, det er at det var ikke mulig før å gjøre det på engelsk, og ta den på engelsk. Det var tilgjengelig bare på tysk, spesielt i Tyskland og Østerrike. Så det er en viktig grunn. BIMvoice, jeg tilbyr ikke practitioner-opplæring per i dag, men jeg jobber aktivt med å bli godkjent som registered training provider for dette nivået også. Opplæringen vil leveres på engelsk. Practitioner og Foundation både, jeg tror jeg har kanskje videre, men ja, alt det er på engelsk. Så ingenting på norsk eller rumensk eller noe annet. Det er engelsk, og den er godkjent globalt. Mer informasjon kommer i løpet av nærmeste månedene om selve practitioner, for det er en stor jobb jeg må gjøre der for å få den på plass. Det er mye mer detaljert og mye krevende prosess enn for Foundation. Management. Strategisk forståelse av OpenBIM. Management er for deg som leder digitalt drevne prosjekter og trenger strategisk forståelse av OpenBIM uten å gå i den tekniske dybden som practitioner krever. Det er ikke bare for prosjektledere, det er like relevant for BIM-ledere, byggherrerepresentanter, digitale transformasjonsledere og andre med overordnet ansvar for BIM-leveranser.
Eksamenformatet det samme som foundation. 25 spørsmål, 30 minutter, krever foundation som forutsetning. Jeg, eller BIMvoice, tilbyr ikke managementopplæring per i dag. Fokuset mitt på foundation og practitioner. Noen viktige ting her å nevne. Du kan ikke bare melde deg opp til eksamen. Spesielt, jeg snakker nå om foundation. Det hovedfokuset i dag. Dette ikke noe mange ikke klar over. Du kan ikke bare gå opp til eksamen, eller melde deg på eksamen. For alle nivåer, unntatt entry, krever Building Smart internasjonalt at du gjennomfører opplæring hos en godkjent registrert opplæringstilbyder før du kan sitte i eksamen. Prosessen rett frem. Du kan velge en opplæringspartner, og det et par hundre av det. Gjennomfører opplæringen i eget tempo. Melder deg opp til eksamen. Gjennom partneren, jeg eller en annen. Tar eksamen under tilsyn, og mottar kvalifikasjonen umiddelbart ved bestått. Det verdt å merke seg at opplæringspartnere varierer i kvalitet og i hva de tilbyr utover selve eksamen. Mange spør hvordan eksamen ser ut. Siden jeg ikke har tilgang til de offisielle eksamensspørsmålene, kan jeg ikke vise dem direkte, men jeg kan vise forskjellen i hva de to nivåene faktisk tester. Foundation stiller deg spørsmål om du forstår begreper, standarder, prinsipper. Eksempler på hva du må kunne, hva formålet med IFC som åpen standard, hva betyr ISO 19650 for informasjonsforvaltning, hvilke fordeler gir OpenBIM for byggeeiere, hva skiller et OpenBIM-format fra en proprietært. Formatet flervalg, teorispørsmål på over 30 minutter. Practitioner ber deg vise at du kan gjøre eksempler, demonstrerer validering av en IFC-modell mot et krav, vis hvordan du setter opp en IDS-spesifikasjon, implementer en OpenBIM arbeidsflyt i praksis, dokumenter og feilsøk en IFC-eksport. Formatet praktisk demonstrasjon i ca. 2 timer. Eksemplene illustrative, ikke offisielle eksamenoppgaver, men det gir deg en god følelse av hva du kan få. For foundation, som jeg har nevnt, jeg eller BIMvoice allerede godkjent som Registered Training Provider av Building Smart International. Dette kan sjekkes på deres nettsider selvfølgelig. Opplæringen leveres på engelsk. Det nettbasert i eget tempo. Jeg må legge til noe her. Det innspilt videoer. Det også tekst med tilgang til keynotes, til presentasjonene jeg bruker. Og jeg også setter opp noe oppsett i Kahoot for å gjøre det enklere å teste og prøve og simulere eksamen. Så det blir ganske gøy. Jeg har nettopp kjøpt Kahoot, og jeg har begynt å jobbe på det. Det noe som jeg ikke har nå, men jeg jobber på det. For å ha den for første pulje, som skal ha eksamen i april, i 20. april, rundt der. For practitioner, som jeg sa, jeg jobber med å bli godkjent som registrert opplæringstilbyder. Opplæringen vil leveres på engelsk. Mer informasjon kommer etter hvert. Det jeg kan si at det 2 mulige datoer for dette. Dette kan være relevant for alle som har allerede foundation fra Norge. Og det kan hende at jeg klarer det før sommeren eller etter sommeren. Det jeg jobber mot. Det kan hende at det kan bli noen forsinkelser, men stort sett det det jeg ønsker. Og foundation, jeg har vært veldig flink med det, men det tok uansett da. Det tar litt tid. Det tok nesten 3 måneder for meg for å gjøre det. Men derfor jeg har satt opp prosessen. Så noen ting som kanskje viktig å kjenne og vite. Hvorfor BIMvoice? Alle godkjente opplæringspartnere dekker de samme 5 kjerneområdene. Så opplegget ikke opplegget, selve pensumet eller kjerneområdene det samme. Det standard. Det som skiller partnere kvaliteten på materialet, hvem som leverer opplæringen, og hva du får utover selve opplæringen og eksamen. Nå litt om meg. Jeg fokuserer utelukkende på OpenBIM, i motsetning til mange andre aktører som tilbyr dette som et tilleggsprodukt ved siden av programvarelisenser eller generisk opplæring, BIMvoice dedikert 100% til OpenBIM. Jeg selger ingen lisenser og har ingen bindinger til spesifikke leverandører. Min tilnærming
er drevet av åpne standarder og implementeres ofte ved bruk av gratis verktøy og åpen kildekode. Dette sikrer en nøytral og uavhengig rådgivning som setter dine behov i sentrum. Jeg har også erfaring fra norske prosjekter, og dette er ikke bare teori for meg. Jeg har koordinert IFC-baserte arbeidsflyter på store norske infrastrukturprosjekter, der modeller har erstattet tegninger, fullstendig eller til en stor grad. Jeg vet hva som kreves for at informasjonen faktisk skal fungere i en kompleks hverdag. Så hva kan du gjøre nå med alt dette? Vanligvis, om du synes det er interessant, eller det er en grunn til at du vil lære mer, det er bare å ta kontakt med meg. Send meg en beskjed på LinkedIn, en e-post, dere kan se mitt e-post her, petro@beamvoice.com, eller på LinkedIn. Det er rett og slett det, ikke mer komplisert enn det. Tusen takk for oppmerksomheten, og tusen takk Torkil og Sten for dere hostet meg. Nå, før vi skal gå til spørsmålrunde, Sten kan gå over, han har også noe å si, så han kan presentere litt, og så kan vi gå til spørsmål. Så dere kan skrive, notere om dere har noen spørsmål. Ellers, det er bare å ta kontakt. Takk for meg. Mange tak. Ser og hører dere mig og skærmen? Takk. Ja. Tak. Tusind tak, Petro, for at vi Billingsmart nok blev inviteret med på dit arrangement her, jeg skal sige lidt, og der er lidt overlap i det, som Petro har forklaret, men bare forklare lidt fra et Billingsmart norske perspektiv, siden vi jo trods alt er en del af Billingsmart International, som har udviklet certificeringskurset. Lidt baggrunden for det her, det at have disse kurs og certificering, det startede faktisk i Norge. Det startede tilbage på 2010-tallet, 2011-12, hvor BIM begyndte at tage af i Norge, og vi var jo nogen, som havde jobbet med det her i faktisk 10 år før, og der var flere, der havde glæde af at få de første erfaringer, som var gjort, og at vi kunne bygge videre og skabe lidt fælles kundskab. Så vi jobbede i nogle år med at lave en læringsplan, og også etablere en multiple choice certificering, som blev lanceret i årsskiftet 2013 til 14. Og arkitektbedrifterne, de var ret styrte og lavede et vældig belagt kurs, baseret på og det var egentlig ikke bare én læringsplan, det var flere læringsplaner, for der var både grundkurs, og så var der et kurs for bygherrer, og så var der et for rådgiver og entreprenør. Så det er lidt samme model, som man faktisk har i Billingsmart International i dag. Dengang blev der cirka fra 2014 til 2016, der blev cirka 600 nordmænd certificeret på især grundkurs og rådgiver entreprenørmodulet. Det program det blev så solgt videre til Billingsmart International. Det var efter jeg forlod Billingsmart i min første periode der, men efterfølgende solgte til Billingsmart International og har så jobbet ganske mye med det, og det er jo ikke den samme læringsplan, men der er nogle principper, som er det samme, og det er, at man har flere moduler, og man gradvist bygger viden ovenpå, og man har både practitioner, det er vel det, der svarer til entreprenør, rådgiver, og management er kanskje det, som svarer til bygherrer eller forvalter i dag. Det skal siges, at når vi snakker certificering, så fordi når du siger Billingsmart International, så kaldes det certificeringsprogrammet. De kalder det P-Cert, Professional Certification. Det er nok fordi man i mange lande har vældig fokus på, at når du tager et kurs, så skal du også kunne bevise, at du har taget kurset, og du har forstået indholdet, og du kan det. Og derfor bliver certificeringsdelen vældig vigtig. Vi har ikke samme tradition i Norge for at certificere i kurser, og der er kanskje heller ikke den samme tradition for bygherrer at kræve certificering. Men der er absolut samme behov for at have kurs.
Og jeg vil sige, at det vigtigste del i dette, det er faktisk kursdelen. Det er jo der, hvor du faktisk lærer noget. Certificeringen er egentlig bare bevis på, at du har forstået, hvad du har lært. Så selvom vi kanskje i Norge ikke har så stor tradition for at bruge og kræve certificering, så betyder det ikke, at det ikke har værdi. Det har stor værdi for os. Der har ikke været så stor interesse endnu, men nu begynder der at komme interesse i Norge. Det kurs, som Petro tilbyder, det er jo et kurs baseret på den engelske læringsplan. Men i Norge, der er vi nu i proces med at oversætte selve entry-delen til norsk. Det er jo så den, man selv kan læse op på. Foundation, som jo er det kurs, som Petro nu tilbyder, den vil vi vente med ret og slet at se, om vi også oversætter til norsk. Ret og slet, når vi ser, hvor stor interessen er på entry-modulen. For der er en ganske stor kostnad for at oversætte, og også fordi der er det faktisk os, som bliver ansvarlige. I dag er det Billing Smart International, som er modparten til BIMvoice og Petro. Så det er noget, vi vurderer, afhængig af, hvordan vi ser, hvordan kurset går. Og hvem er kurserne for? Akkurat som Petro sagde, jamen det er faktisk for alle. En ting er selvfølgelig dem, som er nye og unge og ikke har så mye erfaring. De kan selvfølgelig have glæde af at lære, hvordan man skal jobbe i projekt. Men der er også dem, der har mye erfaring, men som kanskje ofte er veldig fokuseret på sine egne processer, og ser ikke, hvordan information skal flyte igennem både projektet og over videre i byggefasen og videre over i forvaltning. Og at have en forståelse for, hvordan man er en god aktør, og hvordan man støtter en god informationsflyt igennem hele proces, og både således, at alle andre aktører kan bruge informationen, og også i efterfølgende faser. Det er faktisk kjempevigtigt at få til. Og så lidt om et andet perspektiv på certificeringen. BIM har selvfølgelig et vældig stort element af teknologi. Det er klart, vi jobber digitalt, men hvis du skal få til gode projekter, så er der altså også en række andre komponenter, som må på plads. Kompetence er selvfølgelig en del af det, og så er der, hvordan vi organiserer projekter, og hvordan vi organiserer informationsflyt, hvordan ser processerne ud. Og her er der en masse ting, som der er vældig mye erfaringer fra tusindvis af projekter ude i verden. Og jeg vil sige, certificerings, og så kurset og certificering er jo faktisk en mulighed for især at få erfaring, direkte indføring erfaring fra disse tusindvis af andre projekter, som ikke er så meget fokuseret på den tekniske komponent, men mere om de organisatoriske processer og kompetencer. Det er det, som faktisk er det vældig vigtige her. Og det kan altså gøre forskellen på, om projektet lykkes eller ej. Så det at have den rette kompetence på dette kan være vigtigt. Og jeg skal bare komme med nogle eksempler på, hvad man for eksempel lærer sig. Og det ene er jo netop at tænke i et livsløbsperspektiv, således at information, som langsomt bygges op i løbet af et projekt, gennem projektfaserne, og også mellem de projekterende og de udførende, altså dem, der skal bygge, at de alle sammen støtter hverandre, og at man ikke skal gøre en masse ting om. Og det gælder også, når man lægger det over i forvaltning, at de også kan bruge information. Og det kræver faktisk, at man jobber i form af nogle standarder, og de standarder kan være lidt vanskeligt tilgængelige. Men dette kurs her har gjort det mye enklere tilgængeligt og meget mere praktisk anvendeligt, således at når man har lært sig kurset, så trænger du ikke at læse standarderne, så ved du, hvordan du skal gøre. Det er sådan set det, som er den store hjælp her. Det andet er, at vi skiller mellem, hvad er bestillers ansvar, og hvad er leverandørens ansvar. For lidt som det siger i næsten i ordet bestiller og leverandør, så er det faktisk bestiller, som skal tage ansvar for at bestille den information, de trænger, og som projektet og forvaltning trænger. Og det er leverandørens ansvar at levere i henhold til de krav. Det kan høres ud som en selvfølge, men der er faktisk
Leverandørerne har ofte fået vældig meget indflydelse på, hvad som skal leveres, men det er ikke dem, som har ansvar for byggefasen, og det er ikke dem, der har ansvar for forvaltningen, og derfor må bestillerne faktisk også vide noget mere. Og den sammenhæng her, det samarbejde her, er kæmpevigtigt, og jeg skal forklare det næste slide her. For hvordan gør vi det så faktisk, at bestilleren laver sine krav i et dokument, som hedder en Exchange Information Requirement, eller på norsk, krav til informationsudveksling. Og som en del af tilbudsprocessen, så skal leverandøren faktisk svare på, hvordan har de tænkt sig at levere på disse krav. De skal ikke sige, at vi skal levere noget helt andet. Nej, de skal levere på de krav, som er stillet. Man kan altid gå i forhandling, men når man er enige om, hvad som bestillerens krav er, så er BIM gennemføringsplan eller BIM execution plan, den indeholder ikke nogen krav. Den siger, hvordan skal du levere. Så det er en masse rutiner og målsætninger osv. Og så selvfølgelig også, hvordan du har tænkt at sætte det op. Og det her, det er faktisk noget, der skal forankres i kontrakt helt i tilbudsfasen. Så det er ikke noget, du gør etterpå. Så det her er noget, man skal blive enige om en del af tilbudsfasen. Og når man har valgt leverandøren, så har du faktisk det her på plads. Og det betyder, at du kommer vældig godt fra start. Du har omforente forventninger til hverandre. Og det er en ganske central del i foundation-kurs og entry-kurs og få det med sig. Så slutlig, altså, jeg vil jo faktisk opfordre alle, som jobber med BIM, til at tage både entry-kurset, men også meget gerne foundation-kurset, fordi det ruster faktisk det til at jobbe hensigtsmæssigt, effektivt og have godt overblik over, hvordan man, både man selv, men også ens kolleger bliver gode aktører i et projekt, især som brygger BIM. Og især hvis man har ambitioner om at være BIM-koordinator eller få andre mere ledende roller, så er foundation-kurset faktisk helt essentielt. Mange vil sikkert også have glæde af practitioner-kurset, som jo for så vidt er tilgængelige, især for tysktalende, men som vil også begynde at komme på engelsk, og når Petro også er certificeret for det, eller godstændt som leverandør, så bliver det jo også gjort tilgængeligt her. Så vi er vældig glade for at have BIMvoice, som faktisk er den første Building Smart Nordka-medlem, som faktisk tilbyder det her. Så tak for, at jeg fik lov at være med og pitche ind her, og så glæder vi os til fortsættelsen af dette. Tusen takk for støtte, Sten. Veldig setter stor pris på det. Ja, så nå vi kan ta et par spørsmål. Men først jeg kan legge til et par ting som jeg har sett fra de studentene som jeg har fått. Som jeg sa, jeg skal ha første eksamen i april. Og jeg skal ha flere ganger, kanskje, jeg vet ikke, kanskje annenhver måned eller noe sånt, så hver andre måned vi kan ha, avhengig av hvor mange studenter jeg har. Men det jeg har lært siden jeg har begynt å få studenter, det at det forskjellige grunner de tar. Noen av dem vil bare lære, vil bygge opp kunnskap mot Open BIM i den retningen. Kanskje de har ikke erfaring enda. Har også hatt overraskelsen å se og høre fra noen at han er interessert fordi det var krevet på et prosjekt av investorene at alle BIM-folk skulle ha det kurset. Jeg var veldig imponert over det. Det var et land i Europa. Veldig, veldig interessant. Det er i Tyskland allerede noen kunder som gjør det. Og jeg har hatt et intervju med noen fra Nederland som jobber hos en kunde, og de vurderer og jobber egentlig, det blir ganske sikker på at de skal implementere også, at de skal sette noe krav på en måte, at folk som jobber på deres prosjekter og ha det. Jeg vet ikke til hvilket nivå og sånt, ja, men det skal spille et rolle. Jeg ser at det blir noe. Jeg sier ikke at det skal skje i Norge, selvfølgelig. Men det er mange som i mange annonser, BIM-stillinger, vi ser mange som krever VDC-sertifisering. Jeg ser ingen grunn til at spesielt practitioner skal ikke bli like verdt etter hvert. Fordi det kommer til å være veldig, veldig tøft å ta, men også veldig lærerik opplæring. Så med dette er jeg klar for noen spørsmål om det finnes. Ellers, ta gjerne kontakt med meg. Jeg er alltid bare en LinkedIn-melding eller en e-post avstand. Og jeg skal gi deg mer informasjon om alt du ønsker å vite.
Selv om du vil ikke gå for det, om du har noen spørsmål, bare gjør det. Om det er noe skrevet, har noen skrevet noe spørsmål, dere kan gjerne spørre. Men om ikke, så da kan vi bare runde opp, og jeg ser frem til å snakke med dere da. Det er noen som skrever, så Håvard, la oss se. Vi kan bare ta det på direkten heller. Ja. Hei. Nei, jeg vil bare si takk for presentasjonen, og jeg jobber jo for Spore V1, og det du sa på slutten der med å sette det som et krav, vi jo akkurat begynt på et nytt rammeverk som orienterer seg veldig rundt åpne standarder og alle de mekanismene som den har, som passer veldig godt for oss som byggere, og har jo god erfaring med det nå, initielt. Så jeg skal formidle dette videre internt, og se om vi kan få litt mer systematikk i egne rekker, for det kunnskap som blir veldig sentral for oss fremover med det rammeverket vi nå har begynt å utarbeide. Ja. Så ja, det kan godt være du hører fra oss. Selvfølgelig. Med resten av gjengen her. Jeg er allerede, det er noen fra Norge som har spurt meg om firmakurs for hele firmaet, eller ja, det er, jeg vet ikke, mellom 5 og 10 ansatte. Det er en annen ting som selvfølgelig jeg kan gjøre. Så ja, ta gjerne kontakt når som helst. Ja, takk. Kjempefint. Tusen takk for det. Kan godt være. Takk. Ja, jeg tror vi kan runde opp, Torkil. Skal du stoppe det, eller skal jeg trykke på end event? Jeg kan avslutte, så blir det... Tusen takk, Petru. Tusen takk for alle, for at dere tok tid for å bli med, og så tusen takk til dere, Torkil og Sten, for at dere organiserte det, for alt dette. Setter stor pris på det. Selv takk, Petru. Det var veldig bra. Også for alle dette blir lagt tilgjengelig ut på YouTube-kanalen på Building Smart Norge, så det er bare å dele videre hvis det er noe du tenker er relevant. Selvfølgelig. Yes, ha det bra. Ha det bra.